i kategorien årets blogge er Sofie. Hei alle sammen, i dag en ganske stor dag, fordi det Vixen Blog Award, og Sofie nominert i 6 kategorier. Før den tid så skal jeg gjøre et intervju med Gacy, mens Sofie hos tannlegen. Så skal jeg bare egentlig tenke til å lage en liten vlogg av dagen i dag. Så får du bli med. Så mye bråk det var da, når jeg skulle lage videoblogg. Ja, følg med. Da jeg ferdig i intervjuet med Gacy. Det gikk kjempebra, så les saken under her hvis dere vil. Nå skal jeg hente genserne som jeg trykket, som jeg fikk ikke skal ha på Vixen Blog Award. Det kommer til å bli dritbra. Her jeg utenfor Nils, som har trykket opp for oss. Jeg dritspent på å se genserne. Er det genserne? Heisan! Få se! Nå jeg spent. Er det genserne? Få se. Åh, se der ja. Fett! Ble ikke det kult? Ja, dritbra! Så bra. Kanskje litt bronze folk i regjeringen. Jeg liker at jeg så ivrig med henne. She's a virgin now. Hva hadde du som sprudde ned, Fetisha? Hva hadde du som sprudde ned? Spruta? Nå vi på Hotel Mar og neste Vixen Blog Awards og venter på at jeg skal gå for å dra dit. Jeg kjenner at introverten i meg har litt angst for å dra dit, fordi at jeg... Og selv om jeg har vært i denne bransjen og den jobben i mange år, så skal det nok mye til for at jeg klarer å vende meg til den der... I fjor, for å si det sånn, i fjor var det folk som sto og hoppet sånn her på røde løper og sånn, og lå sånn her bare for at folk skal ta bilder og filme dem, og så kommer de til meg fordi at jeg liksom er kjent, og så... Eller på... Ja, så mange krever mye av deg da, på sånn dag. Ja, så kommer folk og sånn, hei, herregud, yeah. Så søt og søt. Og for 2 år siden så var det da, for da var jeg liksom ikke der. Og da bodde jeg liksom i Harstad og var 18. Mm. Eller, ok, jeg er 22, så for 4 år siden. Yeah. Da var jeg liksom, og så bare være med de samme folkene igjen. Men at de helt annerledes mot meg nå, det tar energi på meg, for jeg jo nødt i min jobb også å være sånn, hei, når jeg kommer. Det noen du liker, men selvfølgelig en del mennesker som... Det bare hele greia. Ja. Hva synes du om genserne da? Dritkul. Ja. Yes, da skal vi snart på den røde løperen, og jeg skal være på do først. Og det jeg tenker å gjøre da, er at... Hva faen? Runka! Ja, jeg vet ikke, han litt ekkel. Jeg vet ikke om han blir kåt av hele greia. Ja, Fetisha heter jeg. Det var så mye. Fetisha heter jeg. Ja. Dette her er jo kjøttmarked for folk som vil bli sett. Blant annet oss, men... og veldig mange kule bloggere her. Og veldig mye presse som gjør av dette lille lokalet her. Det blir ganske varmt. Boobies! And they're watching! Herregud, hvor nylig antrekk du har på dere! Ja! Takk! Or what? Det er jo også. Se her, du skiller deg mest ut av, hæ? Jeg tok en litt sånn anonym, ja!
Ja, ja, ja. Velkommen til Stråmålen 2016. Både nominerte og vinnere av prisen har en unik og engasjering. Jeg har ikke vitnemål. Judge me. I make millions of dollars. Okay. Vegard. Vegard er så morsom. Det var faktisk en litt kul comeback, jeg hadde ikke tidligere, faktisk, jeg må innrømme det, det var litt ganske kul. Ja, Tone Damli. Finalistene i årets bloggbusiness er Style Connection, Sofie Elise, Fresh ut av farmen, komikerfrue, Eirin Kristiansen! Og Norges favorittmilf, mammaen til Michelle! Vinneren av årets bloggbusiness er Sofie Elise! Jeg hadde også forberedt noe jeg skulle si til flere som jeg også har glemt nå, så jeg får bare ta det litt på sparket. Det første jeg tenker på er hvor utrolig privilegiert ikke bare jeg, men alle som er i dette rommet her er, fordi at jeg kjenner så mange som jobber dag og natt med å få lov til å for eksempel gi ut en bok, og så får de enten ikke lov, blir ikke oppdaget av et forlag, eller så selger de lite. Og når familien min spør meg rundt middagsbordet, ja, hvor mange bøker har du solgt nå, Sofie? Så sier jeg, hold kjeft, fordi at det gidder jeg ikke snakke om, fordi at jeg er heldig nå, men kanskje om et år så er jeg ikke like heldig, og så selger jeg kanskje 10 bøker. Og jeg vil bare at alle her skal vite at ikke gå på bloggene deres og skriv at å blogge en som har jobb, fordi at ja, det kan være dritt å føle at man må se bra ut og prestere og levere noe. Men fy faen, det var verdens beste jobb. Vi er så heldige, vi tjener dritmye og får være på sånne ting. Og får utlevere oss og skrive og skape reaksjoner. Og det er folk som har ikke en jobb, og som sliter med å få en annen til å møtes, og som ikke har det like bra som vi. Og jeg vil at man skal tenke på det, og heller tenk på påvirkningskraften deres. Ikke si at vi er uheldige, for vi er de heldigste av de heldige. Altså. Og tusen takk for prisen. Går da selvsagt til Style Connection! Kanskje gjeveste pris for noen, årets blogger. Og for å dele ut den prisen er kulturminister Linda Hofstad. Style Connection! Sofie Elise! Mamma til Michelle! Thea Sten! Caroline Berg-Eriksen. Juryens begrunnelse er årets blogger går til bloggeren som innehar en av Norges største og kanskje mest omtalte blogger. Vinneren har i 2016 klart å toppe
Et svært fremgangsrikt 2015. Og kan skilte med blant annet rundt en halv million sidevisninger I måneden, minst. En dobling av en allerede massiv mediedekning I 2015 og økning I omsetning. En blogger som har bein I nesa, som gir de stemmeløse en stemme og som bruker posisjonen sin til å fremme både politiske og samfunnsmessige viktige saker. Men som heller ikke redd for å vise sine egne svake og sårbare sider. I fjor ble det sagt at hun har hatt en bloggreise som få kan måle seg med. Fra en typisk rosa-blogger som har tatt steget ut fra jenterommet og inn I offentlig. Yes! Yes! Fatter, samfunnsdebattant og forbilde. Ja! Selvgelistene og hjerte hos norsk folk. Vinneren I kategorien årets blogger Sofie. Ja da! Ærlig talt, jeg hadde aldri trodd at det kom til å skje igjen. I fjor når jeg sto her så hadde jeg det for det første helt jævlig og for det andre så flashet jeg. Og alle forventet vel at jeg skulle gjøre det samme igjen og ble spurt om det hele tiden der nede. Og det blir ikke å skje igjen. Jeg håper heller at ordene mine kan bety noen ting. Det føles alltid litt rart å komme opp hit som sønderoperert når noen har stått og snakket om plastisk kirurgi. Forresten, Kristian, jeg elsker deg, så jeg vil gjøre det. Men det føles alltid rart å komme opp her da. Men jeg føler at folk sier at jeg kan ikke uttale meg om kroppspress fordi jeg har operert meg selv. Jeg vil si at jeg overkvalifisert til å kunne uttale meg om kroppspress fordi... Fordi at jeg har suttet på jenterommet mitt 16 år gammel og blitt påvirket så masse at det har ødelagt mange år av mitt liv. Og før I går, jeg skulle være på Sunn Fornuft-plakaten selv, og jeg gleder meg til å begynne å jobbe med det. Og en annen ting jeg vil si at jeg får høre hele tiden at blogger ikke viktig. Du må få deg en ekte jobb. Og jeg skal dele en kort historie med dere som jeg også bruker å dele når jeg på bokturné. Og det at jeg får hver dag masse mailer og meldinger fra folk som sånn «Åh, jeg skal ta mitt eget liv, og hvis ikke du svarer meg, så blir det drept meg selv». Og vi har alle vært der, holdt jeg på å si det. Det så rart å si det, men dere vet sikkert hva jeg snakker om. Og jeg kan ikke svare alle, for jeg kan ikke ha ansvar for alle. Men så var det en jente jeg svarte for 4 år siden. Jeg var sånn «Hun skulle ta livet av seg selv», sa hun. Jeg fortalte om hvordan jeg hadde det, at jeg slet med selvskading, at jeg hadde måttet blitt fått tvangshjelp av psykiater fordi at jeg slet så masse med meg selv. Kanskje på grunn av blogger, kanskje på grunn av meg selv. Og så fikk jeg mail hos henne 3 år etter som sa takk for at du svarte meg, og takk for at du blogger, for på grunn av det tok jeg ikke mitt eget liv. Og så vil jeg også si, vil ikke at det skal være en sånn at man prøver å toppe hverandre her på noen som helst slags måte, men med tanke på Thea Sten, så var han bekjent av meg, og med tanke på min mamma, som hadde kreft, og overlevde det, samtidig som mammaen til bestevenninnen min døde av kreft, og min kjæreste, som jeg elsker overalt på denne jord, som hadde kreft, og som jeg også trodde jeg skulle miste. Og at Check That kampanjen har reddet så mange liv, at min blogg har reddet mange liv, men om ikke det viktig at unge mennesker kan ha en stemme de kan nå ut til, om ikke blogg viktig, så vet jeg ikke hva som Så tusen takk for dette. Ja da! Yes! Vil du gråte? Yes! Ok, for en kveld, ja, dritlitt batterier. Sofie vann, vi så jævlig stolte. Batteriet, Tusen! Vi skal, vi blir her, ha det bra.